Stol i en regjering, hallo Erna og Siv. Vi vil til dere fremme et godt initiativ. Vi vil si til Fremskrittspartiet og Høyre at de skal våkne opp og investere mer av oljefondet i fattige land. Dere skal stå her og vente til de kommer ut. Skal dere prøve å få en prat med de to hovedpersonene? Vi har jo fått snakket med kommunikasjonssjefene deres, men vi håper i hvert fall at de kan høre på sangen og ta med seg hver sin vekkeklokke, kanskje, før de går inn. Kan jeg spørre hvor lenge dere har tenkt å holde på i dag? La oss si det enda. Hvordan synes du det gikk? Jo, det gikk bra. De tok jo imot innspillene våre og vekkeklokkene, så vi, nå håper vi virkelig at de tar det med seg. Tror du det er klart å nådde inn i det de sitter og grubler på her på Sundvolden? Ja, jeg tror det. Vårt oljefond skaper jobb som ingen har gjort før.